Ej, ikke helt! Er du med? Så det? Hvor fanden? Jeg tror ikke det er det her som er meningen. Det er sykt! Håndtak. Nei. Hvor kom du opp da? Var det det du gjorde? Ser du, det var lett da. Det er masse vann inn. Ja, men det blir fortsatt bløtt da, du kan ikke hake på det greiene her. I svarte helsike! Det er en skole rett til siden av Ika. Ika? Det er feil Ika da. Ja, ja. Ika finnes ikke i Norge lenger. Ja, men der ser du. Ja, det vet jeg. Det der er ikke meningen, det er meningen at du skal klatre under. Men jeg klarer ikke det, for jeg er for høy. Hva da? Men jeg har bena oppe. Ja. Du klarer det sikkert. Jeg klarer å komme på takken. Det tenkte du ikke på. Du går bort. Nei, det er kan... Hare! Det er hare! Det var ikke den jeg så. Hvor faen? Der er den. Eller blått var det. Nei, nå hopper du vekk! Åh, det var det! Det var det jeg så. Er du sikker på det? Det var det jeg så. Er det hare eller? Jeg vet ikke. Det var hare. Et eller annet er det hvertfall. Hva skal du spise, gutta? Hva skal du spise for noe? Jeg vet jo ikke. Du jobber ikke. Hva skal du ha? Jeg vet ikke. Du ha? Mat? Ja, men tenk at du ikke har det da. Henrik skal ha babaen. Hallo! Henrik, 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 Henrik. Du filmer jo bare nedover. Hallo! Jeg kan være litt shit. Sånn. Vet du om genseren er? Genseren? Ja, jeg er ikke så gammel. Hæ? Henrik, går det bra? Du er... Kom igjen. Henrik, hallo, alle sammen. Vi er tre musketerer. Vi er tre busketerer.